Eller Svahl. Kommer HamKam motsatt. Ja, det bra forsvarsspill. Fem mål til HamKam og to til Romsdalen. Skåren, må vi til og med si. Kommer HamKam igjen, og fin Borkan Nordli, men... Initiativ, har med seg Kral, innover til Ofkir. Denne gangen så Sandefjord beholde i hvert fall ballen. Kurtovic nesten igjen. Fine tekniske detaljer fra... Breimyr og Løs. Den nære på å få Hedda den i mål. Innbytter Gabriel Andersen. Kommer han igjen. Andersen, skal vi gjøre det? De gjør det! Kurtovic. Så kommer en overlapp. Men den, og så er det nesten igjen for Engblom. Brant med sin venstre fot. Der. Ja, den er godt slått. Ja, fint spill. Morsar. Brødrene Skogstrud i samarbeid sender den. Ta oss dit og se på om igjen, selvfølgelig. Ja, så er det han som forsøker å finte, men ikke sikker med den. Slår Scheide kontra på Rune Skogstrud. Som sender en langt opp mot Gyven. Sånn, så er det litt klabb og babb som fører til at Kongsvinger får en mulighet her. Kan han slippe fri Adam Gudven? Han er nødt til å spille ballen, men Kim Bendiksen, han blir litt lett i den duellen i stedet, så kan de starte her Malinho og Kongsvinger, men blir Sander Ringberg, men må starte på nytt her Tromsdalen. Smart. Og det er et Kongsvinger som er på ordentlig her da, etter en snau halvtime her. Får en liten dytt i ryggen, men ingenting sier dommer Aschen. Har vært det her Christian Seland Røer, som utligner altså for Kongsvinger. Tromsdalen, de ser at Håvard Lysvold spiller høyere og høyere i banen. Spiller den helt inn mot Breimyr. Breimyr, han sender den ut på dagen. Det var Christian Røer, målskårer og forsvarsbauta som vant den prisen. Breimyr. Oi, det er bra gjennomspill det. Å komme seg på. Eller Ali Ahamada, som nok er den beste keeperen i Obos-ligaen. Pasningen er frem. Fedt. Hva kan han skape? Drar med seg Li. Legger på bakre stolpe mot Fridjonsson. Og det gjør han jo veldig briljant. Får pakse. Nok et hjørnespark, bakre stolpe, vinner den. Er de der? Vi må prøve å utnytte til maksimum da. Får gå opp alene der, Grønny. Da går den rett i retur. Breimyr. Det ordner seg. De har stått litt annen kamp da, med keeperkollega Mikkelsen, som i dag er henvist i benken. Der da finner jo... Rygger mer enn han ser etter kule der, Gøy. Lemper inn frem mot Mara. Så er det ikke offside. Nå kan det bli farligheter. Og så heter dagens form. Sortevik. Smart av...
fortsatt mye klabb og babb. Kommer KFM best ut av det, Sørås. Rødt og hvitt. Før årets sesong. Mo som til daglig spiller i lag. Men har bevist at de gode nok, og vel så det får ikke dømt mål faktisk. Jeg trodde dommeren markerte for skåring. Og som keeper nesten ga opp etter at den ballen forsvant mellom beina hans. Lag i Obos-ligaen også kan slås. Som de gjorde veldig ofte i den innpå. Altså i første omgang. Det var Olav Øby som ga. Kristoffer Nessø, det som er med hjem og hjelper til. Hockey her med Sogndal, Skeid og Nest Sotra. Plassen til Dajo sentralt i midtbaneleddet til Raufoss i dag. Dajo. Så lar Andreasen den slippe veldig lett forbi seg. I Ålesund. Veldig bra der for Raufoss hittil i år. Han altså må zone for sitt fjerde gule kort. Når de spiller mot et lag som har sikret seg ett poeng. Finner han også. Maigård vil gjerne plusse kombinasjonen mellom Fandi og Målskred. Så drar han til igjen. Tapper den duellen. Henrik Breum. Fin inngripen av Berge Jonsen. Fin spilloppfattelse. I andre omgangen også Tromsdalen. Pausepraten til Kristian Jonsen, den har tydeligvis ikke med det 62. minutt. Det målet fra Mikkel sammen med korrekt på spillerskjemaet Pettersen Heiberg. Og dermed så fikk han ikke lov å starte, men han kunne komme inn. Her står nå 1-2. Med deg den da, Nene, de gjør det, og så har du Tønnesen med deg. Skal vi se om vi får en av kaptein Mathias Wickman. Kommer han ene her, han med seg Håbestad. Er for svak. I stedet så kan Jerv komme på en kjempeovergang her, er det Brensrød. Kontring. Og det er innbytter Brensrød, som hadde den gyllene muligheten for å punktere kampen for noen minutter siden. Og Tromsdalen i år på Tuil Arena har gjort. Dagens første offside etter 41 minutter. Verd å merke seg. Anne Knudsen. Tønnesen. Det blir ikke alt for lyst ut det. For enkelt. Premier. Igjen over til løpepoeng i lomma fortsatt. Leder 2-0 ved pause. Innover retning mot. Og så er det slurvatt fra Lysvål. Og kan Lee Rochester Sørensen komme?
Og med seg Dang, skal du gå selv da. Plutselig så kommer seg fint forbi, så springer Dang. Og så ledig kan vi få en ny scoring. Ja, det